Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på New Woodshire. Yes, da er vi over på denne episoden her da. Torsdagen er en fin dag. I morgen er det fredagen, og i morgen er det 17. mai. Det er vel egentlig det en kan kalle for nice, faktisk. Jeg synes 17. mai er en fin dag. Fordi at det jeg gjør 17. mai, jeg søv så lenge jeg vil. Og så står jeg opp, og så gjør jeg akkurat det jeg vil hele dagen. Så planen min for morgendagen, stå opp, gjøre det jeg vil, ut på dagen når det er vært gøtt og varmt, og det går an til å sitte ute, skal jeg fyre opp grillen, skal jeg grille med god mat, og sitte og bare, ja, ta livet som det er. Så det ser jeg frem til, virkelig gleder meg, det skal bli bra. I dag, jeg har vel litt rann og slik smått vi kan finne på. Jeg begynner å merke på datum jeg er på slutten til serien, fordi at hele tiden på slutten til serien, så sliter jeg litt rann med sysselsetting. Hvis han kan kalle det det, han kan jo kalle det det da, sysselsetting. Rett og slett, så det jeg har tenkt litt rann på i dag da, er at vi i hvert fall, først og fremst, så skal vi starte litt opp i skogen. Også når vi har drevet hus, det vi kan kalle for lei da. For vi blir jo drivende til vi blir lei. Så kan vi ta oss og se litt hva annet vi finner på i dag. Jeg har ikke lyst til at hele episoden skal gå bort oppi der. Fordi at det er litt ålreit å kunne finne seg på noe annet med enn bare å drive med av skogen. Så vi får se hva vi finner på. Vi har jo ting vi kan gjøre. Det er ikke det det står på, altså. Så det kan vi bare ta helt med ro. For de som følger med på Snap og Instagram, så fikk de med de i går at jeg fikk til traktoren min. Det var ordret etter. Altså, han har ikke vært ødelagt, da. Det er ikke det. Men jeg har taket alle slike der ting som har vært på tur til å bli ødelagt. Fordi at jeg har hatt litt lekkasje på toppdekselpakning og litt slik småtteri, og så har jeg hatt en vasspumpe som ikke har dyttet vatten godt nok. Og så har jeg hatt lekkasje på radiatoren min, fordi at radiatoren min den var faktisk sprøkke nederst. Så i fjor sommer da jeg brukte den traktoren, så når den ble varm og fikk trykk, så var det ikke noe morsomt å kjøre traktor. Fordi at det som skjedde med en da, det var det at han begynte å pisse vatten. Og det pisset han selvsagt rett bort på radiatoren, holdt jeg på å si. Nå skal vi ikke høre. Rett bort på manifoil. Og da brant han det vatten og det lufta, og det var helt forferdelig. Ja, og så var det heller ikke noe bedre da. Når jeg fant ut at jeg hadde lekkasje da, på toppdekselpakningen og dette, fordi at det som skjedde da, var det at han spurta øljene på den med da. Så i hele fjolsommer så satt jeg inn og slik der røykt og ølje og frøstveske. Noe som ikke er anbefalt å sitte for lenge, fordi at det, ja, det er ganske usunt. Så du gjør ikke kroppen noen tjeneste med at den skal sitte med dette innabords. Så, men nå er det i hvert fall i orden, så det var en lykkens dag for min del. Nå er jeg smilende glad, fordi at nå er ting i orden. Veldig, veldig, veldig bra. Så tenker jeg sikkert hvorfor jeg har med meg Forden i dag. Det er en veldig enkel ting til hvorfor jeg har med meg den i dag. Den skal få lov til å være med litt til skogs. Den skal få lov til å drive og dra denne der hengeren vår som står her. Så tenkte jeg da at vi skal ta oss og lempe litt med casen i dag, fordi at vi vil prøve å være litt effektive i det vi gjør. For jeg tenkte som så at hvis vi starter med å kjøre ut litt med traktor, et lass, kanskje to, men for så hvor mye jeg vil drive opp i skogen her i dag. Men i hvert fall når vi har gjort det da, fått kjørt ut en god del, så kan vi ta oss og gå over til lastbæreren.
Det er siste gangen vi skal drive og ha ut oppi her. Fordi vi har jo leasen til en grunn, da. Og det er jo det at vi vil bruke den. Vi har jo store forhåpninger om den, den lastbæreren. For jeg synes slik det er veldig kult det da. Jeg liker å drive med slik type utstyr, så jeg håper at det blir fungerer nå da. Og det regner jeg nok med at jeg gjør med. Skal vi se. Så er det en ting til. Jeg vet ikke om de kan ha fått Amerikan, men det har kommet noe veldig nytt, fint noe nå på Modub. Det kommer det går, hvis ikke jeg sa helt feil. Det som har kommet nå, det er egen drivkontroll. Den synes jeg var ordreit. Som de kan se nå, så over i alle land og rike. Over speedometer mitt, så har de kan fått to piler som viser frem hvor slags gir traktoren står i. Her skal vi gjøre noe før vi begynner, altså. Skal vi se. Fungerer faktisk veldig bra. Så tror jeg kanskje jeg har funnet roten til det der onde, holdt jeg på å si, med mye lag. Jeg har lagt merke til én ting. Det vet jeg ikke om dere har tenkt over, men jeg tenkte over det når jeg skulle begynne å spille inn denne episoden her. At når jeg dreier med den der manual attachment. Modden, oi, skal vi se om vi må ta oss og sette alt på rett her. Ja, når jeg drev med den manual attachment-modden, så var det den der forskritt-slåmaskinen. Den var det som ikke ville være med på den. Så jeg tenkte som så, kanskje det er den. Så jeg har deaktivert den i dag. Så langt, så vel. Da har det fungert faktisk veldig greit. Nå er det jo ikke lenge jeg har søttet og... Oi, skal ha hatt noe lødd på denne traktoren. Nå er det jo ikke så lenge jeg har søttet og spilt da, så jeg skal ikke sitte og si at jeg har funnet feilen, bødbø. Nei, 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 dette her er... dette er så irriterende at Giants ikke har fikset opp i, vet du hva? Spiller realistisk med tømmer her, det er noe som man egentlig bare kan glemme da, vet du. Nå ble det surret bort. Men i hvert fall så langt, så vel. Fordi at det som var problemet når jeg og Kevin drev på den der nabo-serien den dagen vi fikk så mye lag. Så drev jo med den der forskrittmaskinen, og det var jo den som egentlig... Jeg tenkte vel med når jeg drev på der at den virker til å være en syndebok, men så hadde jeg ikke lagt noe mer i det, holdt jeg på å si. Annet enn at jeg bare har fortsatt, så jeg tror kanskje det er den som har vært den der største syndebukken. Men nå er det trøngt her, og jeg sitter og prater noe voldsomt mye, skal vi se. Men jeg legger merke til en ting etter den der nye drivkontrollen, altså den er vel egentlig bare til å skifte kjøreretning med. Men jeg la merke til da at traktoren begynte å spinne mye lettere. Det var egentlig rart. Jeg har ikke sjekket ut, og det tror jeg faktisk ikke at det er heller. At den har muligheten til å kunne slå tå på fire strek, men det er slik jeg kan finne ut, altså, sånn at de i hvert fall kan forklare deg til det. Så jeg skal ta oss og etterpå, når jeg har muligheten, så skal jeg ta oss og trykke litt og klemme litt og se om det er noe fire strek aktivering og sperrer og slik da. Kan nok hende at denne modden her ikke har det. Han er jo såpass fersk. Så jeg kan tenke meg at kanskje han kommer senere. Så var det dette igjen da. Skal han slippe? Der slapp han. Dette er ikke særlig fint altså. Men hvorfor i alle land og rike driver takluka mye og går alt da? Ja, det skjønner jeg nå. Der går takluka at, og det er på grunn til at når jeg leter opp på at den der tømmerkloen min, så går takluka at. Ja, det er ikke så nøye da. Men, nå er vi i hvert fall i gang med prosjekt tømmer, og dette her går det fremover. Så jeg gleder meg til vi er ferdig med et lass her, og se hvordan den der Forden liker å dra et lass med tømmer. For jeg tenkte det er et tømmerlass som vi ordner i dag, det skal vi kjøre rett på... rett på sagbruket, sånn. Skal vi se her. Sånn. Beklager. Telefonen min ringde, og så måtte jeg svare den, og så, ja.
kjørte ferdig den der stokken. Så jeg lurer litt på deg, for at vi skal spare litt tid i dag. Jeg regner med at det er flere enn meg som er nysgjerrig på hvordan den der Forden vil fungere etter vi har fylt opp et lastbånd. Og da håper jeg det at den vil fungere bra. Så kan vi ta en titt. Dette var litt skummelt å kjøre med. Kan vi ta en liten titt hvordan det blir, og så skal jeg bare ta og fylle et der lasset. Skal jeg fylle den hengeren så høyt som jeg tør det, så får vi bare se oss det blir. Så da bare sier vi det slik at vi sees om ett sekund. Der. Jeg fikk bare veldig lyst til å ta en liten dronetur. Altid litt artig å ta en liten tur og bare filme litt. Nå fikk jeg ikke en litt rannet å gå terrenget med driv i. Så nå har jeg hatt med meg Forden da. Tener jeg her. Jeg tror nok da at jeg skal få et litt problem med å få en lettvint ut av terrifra faktisk. Men jeg tror det skal gå bra. Og hvis ikke, så får man bare bruke intern. Til å rett og slett hjelpe den litt. Så vi skal se nå da. Jeg hadde problemer med å komme meg opp at i stasjonen hadde ikke han. Ja, som de kan se her. Ups, nå har vi et problem. Ah nei, og nå reiser vi. What? Her har vi det jeg virkelig kaller for problem. Skal vi se her da. Klarer ikke det der heller, vet du. Skal vi se her. Er det noe... Nei, det er ikke det, altså. Jeg lurte på kanskje om den der hengeren hadde muligheten for å kunne dytte. Ettersom at det er kjetting bakpå den. Men tydeligvis ikke. Vi får se da, hvor intern klarer her.
Han var jo på tur til å begynne å reise den nå, så jeg er litt skeptisk på hva jeg egentlig har gjort der nå. Åh, se på det her. Nei, jeg har ikke sjans. Åh, nå holdt meg til å reise med den her også. Vet ikke hva, her har vi et skikkelig ordentlig, og da mener jeg ordentlig problem, altså. Skal vi se, jeg lurer på om jeg skal ta den av traktoren, og så... Må du stoppe da, gutt. Hvis vi gjør det slik... Sånn. Og så må vi prøve oss... ...på å gjøre litt annet slik. Sånn. Jeg må ta med en telefon på butikken og høre om det er noen som kan hjelpe oss, for nå står vi faktisk... Nå står vi faktisk fast. Ingen tull. Så jeg skal ta en telefon og så prates med om ett sekund. Sånn. Vi skulle få låne en traktor, så han kom med bilen sin, den er der. Han kom og hentet oss. Det står en her. Hello, XT3-en. Han sa det at han kunne ikke være med og hjelpe oss, men vi kunne få lov til å låne den traktoren her. Og så kunne vi få lov til å se om denne her er klart å dra deg utsatt, så vi får ta en liten titt på det da. Men det er jo begrenset hvor vi skal bruke denne traktoren her. Nå er det jo helst egentlig bare med å få deg ut den der hengeren. Så får vi satse på at det er hjelp med å få opp denne kladden her. Jeg håper for Guds skyld det, fordi at vi må jo røkke sagbruket. Og det er mye vi egentlig... Jeg kunne ikke tenkt meg å gjort litt mer skogsarbeid i dag, da. Men enkelte dager er ikke som andre dager. Når vi setter oss fast og bare blir plunder slik som nå, så må vi nesten bare godta det. At det kanskje blir litt annerledes enn vi først hadde regnet med. Så, men dette går bra. Nå har vi i hvert fall med oss en virkelig tung doning, så kanskje denne her vil dra med seg opp den hengeren og gjøre lett match til den. Den bilen der røk med. Nå holdt vi jagge med på å kjøre på bilen til naboen her. Stakkar. Skal vi se her da. Det er lenge siden jeg har kjørt leddstyrt traktor hatt nå. Vi får vel se litt opp og se om vi kjører en her. Vi kan jo høre med den der butikkmannen da, om han må ha natt meg i gang, eller om kanskje vi kan få lov til å låne litt. For hvis dette her er stående slik som det blir fremover, at vi blir stående fast, så kan det vel kanskje være greit at vi har en slik en på hånd. Hvis vi får lov til å låne da, hvis. Nå er jeg spent på hva som skjer. Skal vi se. Det gikk bra. Skal vi ta oss og bare få unna Forden. Det er ikke sikkert dette her går, altså, folkens. Kan nok faktisk hende at de kommer til å slite litt. Skal vi se her da. Men jeg håper dette her går bra. Må vi kjøre oss ut om timmer og styr her, skal vi se. Nå vel. Sånn. På med den. Han dro ned traktoren her også. Nei, men i alle land og rike da. Du tullet meg med noe. Kom igjen. Kom igjen nå. Vær så snill. Nå tror jeg jagger meg da at vi har gjort det, altså. Kom an. Det ser faktisk ut som han klarer det. Å, kom igjen nå, vær så snill. Yes! Ja, jeg skal ikke si yes enda, for jeg er ikke ute av skogen enda. I'm not out of the woods.
Vær så snill, vær så snill. Please, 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 please. Oh yeah. Dette gikk flate med. Åh, så bra. Jeg så foregår her. Nei, nå har vi virkelig gjort det, vet du. Her må vi kjøre sakte, altså, for den hengeren der, den er glad i å dytte. Se på det her. Vær snill, da. Dette her er her. Ja. Se på dette. Sånn. Sånn, jeg tror vi kobler til den der. Nei, men i alle Jesus navn. Her ble det mer arbeid for oss, da. Åh. Ja. Som man ser, her er det ikke lett å være skogsarbeidere i dag. Skal vi se her, da. Vi får hente Forden, så vi se om vi klarer å få klemte den ned litt. Må vel få til det. Skulle vi tro. Skal vi se, da. Velger rett gir. Kan hende vi må hente intern, altså. Sånn at den held oppe her, og så... Litt med å koble på Forden mens intern held. Det må vi. Det ser jeg nå, fordi at så fort jeg slipper den der Forden, så ja. Jeg skal hente internet. Sånn. Da har vi fått hente Mr. Inter. Jeg lurer på hvis denne der blir taket helt i den slik. Ja. Cirka der. Nei, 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 nei. Ikke skli nå. Her må man bare jobbe fort. Må se. Sånn. Der tror jeg dette har vært innenfor. Det har vært det. Skal vi ta så spennelaus at intern. Så da. Å ja. Det var med faktisk så vidt det var inne i den traktoren. Jeg håper ikke at den tok skade til det, altså. Skal vi se da. Vi får bare ha at døra. Beklageligvis så er det kisekontroll utvendigt. Men, nå kommer det store spørsmålet da. Hvordan i alle land og rike er dette her kommer til å fungere? Skal vi se X-Unfold Trailer? Ja, det er jo den andre funksjonen det. Men, vi får bare prøves frem. Skal vi se her. Vi er jo her. Så det vi må gjøre, vi må kjøre etter vegen helt ifra den enden, vi er jo nesten bort i andre enden. For å kunne klare å komme oss bort på sagbruket. Jeg vet at denne hengeren her er ikke konstruert for vegfrakting egentlig, men jeg har lyst til å prøve meg litt frammen. Dette her er sannelig et problem, altså. Nå er vi med støkket. Ja. Jeg skal ta oss og se litt på dette her. Sånn. Da får vi prøve det slik, folkens. Se hvordan dette her eventuelt vil bære av vegen. Nå ser jeg da at de allerede har store problemer, fordi at den hengeren, den dytter oss nesten ut i skråningen her. Vær så snill, da. Flate.
Dette her blir bare en hel haug med surr, dette her er, altså. Han kommer etter oss som en ildersk blodhund. Åh, nei! Åh! Nei, nå! Nei! Gudet! Nei! Nei! Nå har vi problem. Der gjorde vi noe skikkelig dumt. Oi, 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 oi. Jeg må ta en telefon til butikken, jeg. Han la ikke bli. Rett og slett det du kan kalle for pissed off. Sur, sinna. Vi har gjort noe vi ikke burde gjøre, fordi at nå har vi ødelagt ganske mye på båndet vi hadde med han. Men han har en hjullaster stående, som vi fikk bare komme bort. Låne den, og så måtte vi prøve å se om vi fikk ting på stell. Koble ifra hengeren, og så prøve å bikke over av traktoren først, da. Og så når vi har gjort det, så må vi rett og slett prøve å få den hengeren opp og ut. Han visste ikke hvordan vi skulle få til det, men for han hadde ikke noen traktor som han mente var stor nok til at vi kunne få til det. Så, ja, det er rett og slett, dette er skikkelig, dette er dritig ut. Nå har vi et problem. Så nå lurer jeg på hvordan det går med pengene våre, fordi at vi er ikke noen rike folk. Så, ja. Det kan bli interessant, dette her. Du skal se da at slutten vår her kommer til å bli at vi er konkurs. Men, vi får ikke somle bort den tiden vi har hatt på å kjøre til vei. Jeg skal få med min maskina bort, og så se oss om det der om ett sekund. Ja, dette her var et skikkelig moment, altså. Fy flate. Ah, der ligger noe etter å tenke at det gikk bra. Vi kunne jo rett og slett ha blitt, vi kunne faktisk ha blitt hardt skadet. I det verste fall så kunne vi ha dødd. I det prosjektet her. Skal vi se da. Ta med den. Hengeren. Så får vi prøve å få over traktoren først da. Fordi at den, jeg stoler ikke på den hengeren der. Jeg har en liten formening om at den kan lage problemer for oss. Så vi får håpe kanskje at traktoren kan være det lure nummer 1. Må se. Der var den oppe. Skal vi bare ta oss og rygge unna den der hjullasteren litt. Og han sa da at hvis vi ødela hjullasteren, da fikk vi hjuling. Så, ja. Starter natt da. Nei. Nei, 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 nei. Ah, nå har vi et skikkelig problem. Nå blir han enda mer sinne enn hva. Hvor skal denne dagen ende? Vi får få den der timmerhengeren på hjul først, tror jeg. Skal vi se da. Dette her var helt, dette her var skikkelig apeopplegg. Det gikk akkurat. Ja, skal vi se her da. Nå må vi prøve på noe her som ikke egentlig har lyst til, men vi må bare. Skal vi se, opps. Oppi her med den maskinen her, det er ikke mer enn akkurat passe.
Nå må du slutte å dytte så hardt da, din tulling. Vi må se her da. Klarer meg ut der da. Og vri litt på den. Det gjorde vi. Sånn. Får vi prøve da. Ja. Dette går bare slik akkurat, vet du ikke han. ja, det var det der også da. Her må vi jagge med å hente internett. Jeg skal hente den, jeg. Sånn. skal vi se her om vi klarer oss å dytte opp at den der hengeren som vi kanskje kan få koblet den på... kanskje vi kan få koblet den på julehasteren. Vi må se. Åh, vær så snill da. Ikke velt denne her også. Nå har jeg gjort nok topplige ting på en dag. Skal vi se her. Jeg visste at dette her kom til å bli et problem. Ja, hvor i alle land rike skal gjøre her da? Kom an da. Vis hvor du er god til. Skal vi se. Jeg skal få til dette her. Sånn. Omsider så fikk jeg huka på maskinen her, så skal vi prøve å dra ut skal vi prøve å dra den ut og se om det faktisk går, fordi at jeg er ikke sikker på at det går, skjønner du ikke han, men vi får håpe da. Skal vi se her. Det burde gå dette her, hvis jeg klarer å tenke logisk, som jeg forstår da. Nå håper jeg at det ikke kommer noen biler. Nå må du flytte av det. Come on. JCB, ass. Flate. Den der likte jo faktisk å dra denne hengeren. Hengeren var ikke dust mot denne. Ta en eller annen merkelig grunn. Sånn. Skal vi se her. Der. Så tror jeg da at vi skal bare springe over vegen fort og galt og bare hente intern. Og så tror jeg vi skal sette den som støtter opp under den hengeren med ei eneste gang. Skal vi se. Biltrafikken, den går. Må jo drive på her. Skal vi se da. Jeg tror kanskje den har klart å holde den, men får se hva som skjer. Feil, veldig feil. Ja, det gikk. Det gjorde det. Nå er det et lite problem da. Det er jo den der traktoren der. Jeg tror ikke vi klarer å løfte den med denne her. Skal vi se. Wow. Det gjør vi ikke. Den der, den blir et problem den. Hvordan skal vi få den ut av derifra? Det er der, ass. Flate. Jeg må ta oss og tenke meg litt om meg. Og se om jeg kan finne noen løsninger på dette her. Jeg skal bare se oss om ett sekund. Sånn. Da var jagget med traktoren redda så langt. Så det vi skal gjøre nå, nå skal vi ta oss og kjøre den ut herifra. Utta og velte. Det er veldig viktig å presisere utta og velte. Skal vi se her. Så var det prat på det at lastebil og alt skulle bare stå borte her til i Mørgo.
Så altså lørdagens episode blir jo det for dikkan da. Så må alt bare gjenopptakes da, fordi han hadde ikke tid til dette her i dag, sa han. Butikkmannen. Nei! Vet du god, nå gir jeg meg snart enda over for i dag nå. Nå er det bare klabb og babb her. Så, jeg har tut på meg, du. Fisen. Skal vi se her da. Sånn, cirka der. Jeg vet ikke om denne der har noe lockscript, men jeg håper da det. Slik, så må den bare stå der. Så skal vi ta oss og bare få fattet i jodsebein. Så skal vi kjøre den med over på andre siden av veggen. Så jeg beklager dette, men dette her har vært en skikkelig klabbedag for flikkene i dag. Mykje rart som har skjedd. Den skogsepisoden her ble jo bare... Ja. Den skogsepisoden her, den ble den. Lånt utstyr, ødelagt utstyr. Butikksjefen er sinnet på hus som meg hele. Over at de klarte å gjøre dette her. Den traktoren her, jeg håper ikke den blir avskrevet som vrak, altså. For det blir da helt forferdelig hvis at det er situasjonen. Så, jeg skal ta oss og begynne å gå bort til butikken, for at jeg må jo gjøre det. Der har vi traktoren. Så får vi bare gjenoppta om lørdagen problemene. Så får vi bare håpe at dette blir bra. Så da ser vi om ett sekund. Sånn. Da er vi i hvert fall oppe i eget utstyr, om ikke annet. Ikke det at det er så veldig positivt i dag, tydeligvis så skulle ikke jeg ha kjørt noe i dag, men sånn er det med den saken. Det der var jo bare helt utrolig flaks at det gikk så bra som det gjorde da, fordi at skal jeg være helt ærlig, så skulle egentlig dette her vært enden for oss, så at det gikk så bra som det gjorde, men vi ikke har noe skader til den velten der. Er jo bare helt utrolig, så vi får håpe da at de ikke får noe seinskader til det, for at det er jo faktisk et ganske stort dilemma. Men han kan føle seg frisk og fin slik som vi gjør nå etter den krasjen, og så kan det gå et par dager, et par veker, det kan gjerne ta et par år. Så kan den plutselig begynne å kjenne på det at, det gikk kanskje ikke så bra den dagen lel, liksom. Så, men vi får håpe at dette her var... er greit, og så er det å høre med han der butikksjefen da, neste gang, hva er som skjer, hva sinnet er en på huset egentlig neste gang. Jeg er veldig redd for å prate med henne, for at han var så sinnet at han bare skrek i telefonen når jeg pratet med henne i sted. Jeg hørte seg ut til å være noen positiv mann i hans auger akkurat nå. Det skjønner jeg, fordi at jeg hadde ikke vært visst at det... Jeg hadde vært den som hadde lånt bort, og den der gnomen som hadde lånt det da, slik som jeg er i dag, en gnom i dag, skikkelig med. Hadde jeg lånt bort utstyr, og det hadde vært slik som det ble i dag, så hadde jeg nok faktisk vært sint hjemme. Så vi skulle gjette oss mens leiken var god med den hengeren, vi skulle innsette at den ikke var til bruk, til den bruken vi skulle gjøre i dag. Huff. Men jeg håper de kan synes episoden var bra, at... Ja, det er jo litt artig å se på slike ting med. Nå har vi vært på det med skogsmenn og redningsmenn og alt mulig rart i dag. Så vi får håpe at dette her ordner seg i morgen. Det tror jeg. Så det, nei men da, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!